Og i dag er det masse bedre for nå. Hvis vi hadde spilt med noen tid i går, så klokka har vært allerede fem. Klokka er noe da. Ja. Så vi er fire timer på forsker. Ja, bra. Nei! Bra! Det er så veldig chill å bare se på bots og bare demolish deg. Den fin. Jeg skal faen ta den. Du skal da nå. Ja! Endelig vår av vårt gjør noe sånn. Veldig kul. Nei, sorry. Ok. Sykt! Vi sliter. Kom on, bot. Nei, ok. Det kan vi gjøre på når vi er på 90 og leder i det, liksom. Da kan vi gjøre det. Åh, kom jeg ned, jævla. Når man er 90, da har jeg ikke klart å bevege meg. Oi. Åh, Justin! Fuck, nå er jeg så enkel å sentre til. Nei. Nei, det er det. Du kan være med meg. Det er så fortjent. Det er så fortjent. Whee! Hvis ikke vi skårer mål, så vet ikke om jeg gidder meg å spille. Fordi vi burde ha skåret jævlig mye mer enn det vi gjør. Treff meg da! Ja, jeg kan ikke treffe meg for faen 100 meter. Åh, ikke på 100 meter. Skalla faen, skalla faen, skalla faen. Yee! Gi meg ballen, det blir mål. Kan ønske det var slagordet mitt, men jeg bommer litt for ofte til at jeg kan ha det. Er vi på han igjen da? Vær så god. Ja, det var egentlig ganske lett å lese at du kom til å gjøre dette. Ja, jeg skal prøve. Really producing, and the defender with time to clear. Yoda. Maybe he'll cross it here. Opportunity to take the lead. Abdullah! He has struck, and the manager absolutely delighted with that. He put it on, he has delivered. Cristiano Ronaldo. What a legend. Skalla faen, skalla faen, skalla faen. Først skal jeg trykke trekant. Certainly seen them being a lot more imaginative in the final third than they have been so far here. Ah, wow, jeg glopp joysticken, ok. Han kommer klutsmål, alle mot det. Det er bare dryl på, så kommer jeg merke noen krysser. Faen.
time, I think, for his side. Real captain's input there. Two teams brilliantly matched. Yoda. He fancies his chances. Det var liksom bomba. Ingen som ser mig. Alla mig. Ja, för så vet. En, två, tre. Där är jag med! Namle! Vi ska inte ha något kvitt av det här att göra. What? Ödlägg allt för fan, det går ju om bollen. Okej, bara kör på replayen. Ser du vad det skallar power? Skallen med begynte å glinse fordi han visste det var mål. I ballen. På mørkt, trekkert! Åh, oh, sim. Litt for sent, mann, Grat. Neida, det var deg som var god. Dette han ned. Ja, ah, han vant den egentlig. Oi! Kom igjen, han satt på rom! Okej, okay. Nej. Svarte. Slutt å holde inn alle knapper. Wow. Jeg kommer til din vei, sa du. Ja, det gjør du hei. Hør du, her er det han marker. Altså, ikke rart da, det kommer sånn to folk på det. Nei, men du trenger ikke noe trykken, ok? Det kommer to folk på meg hele tiden. Jeg trykker ikke runding hver gang da. Det er deg imot. Ja, vi prøvde å sagt at du ikke skal gjøre det. Sitt! Altså, jeg noen ganger tog meg på. Nei, det skjedde igjen. Kom igjen, Kristian! Nei! Var ikke inne i innleggssonen? Åh! Ja, kan du tro det jeg slo på da? Nei! Den skulle til deg, Univar. Jeg tok dobbelt firkant. Legg han. Knallet til Mori, hvis ikke du... ja, dobbelt burn, du og Kristian. Nå skal det være. Oi! Kjetter du! Stang inn på siden. Det er bare, wow. Det er bare så fint. Kan skalle med ving. Altså, faen spill på siden min snart. Det er nesten ingenting de to siste kampene. Hvor gikk det faen så stille? Vil jeg droppe inn kampen min, min, min. Sorry, Mats. Sorry, Mats, men jeg har sendt av dere for runde, liksom, før pausa. Jeg skal inn i feltet og skaffe hår. Okej. Okay. Hvordan er jeg så rask? Peak. Nei, fuck. Det var ikke Mats som er greit. Nei, hva satt han selv? Er det? Ja, der synes jeg helt ærlig at du burde bare score. Ja. Men det er fint, fordi du skårer nå. Oi! Han sporker noe til meg! Åh, gi meg den stygge ballen. Ja. Er det på meg? One last, let's go.
What? Du vinner den? Innan jag tar push. Au. Nej, jag ska aldrig ta Johnny Ball.